Patrick satt i gang dagens seeroppgave. Fortsett å ringe inn på den hvis du har lyst til å vinne mye penger. Her hos meg derimot skal vi sette i gang og spille frokostquiz, men før vi gjør det så må vi hilse på de to kjekke guttene jeg har fått på besøk. Og med meg i dag så har jeg Håkon Ryst Heilmann. Han er 21 år og kommer fra Moss. Med seg har han sin gode venn Jørgen Berg Nilsen, 21 år, også fra Moss. Velkommen, gutter. Takk. Takk. Begge to er studenter. Yeah. Jørgen, hva studerer du? Så det er innovasjon og forretningsutvikling på Markedshøgskolen. Og hva er målet med livet da? Finne på noe, en fin bedrift, tenker jeg. Noe ekstraordinært. Fint det, ja. Ja. Håkon, du har lyst til å skrive, eller har du lyst til å drive med litt annen type journalistikk? Skrive, stort sett. Skrive, stort sett. Ja, det er ikke så mye styr. Veldig bra. Uansett, guttene er studenter, og da er det ekstra spennende å se hva disse guttene kan få med seg i sekken. I dag så har de muligheten til å gå med et gavekort fra MrMan.no pålydende 450 kroner. Videre så har vi også et gavekort fra MrMan.no pålydende 1000 kroner. Og skulle guttene klatre lenger opp på premielisten, så har de en helikoptertur for tre personer levert av Halloween.no. Og skulle en av guttene gå til topps i dagens finale, så er det 20 000 skattefrie kroner som kan bli deres. Er det greit, eller? Okay. Siden man er student, så er det ekstra bra med 20 000, i hvert fall nå rett før jul. Og en ting til som er bedre nå rett før jul, det er penger hos deg, Patrick. Fortsett å ringe inn på dagens seeroppgave. Nå skal vi sette i gang med poengquiz. Her kan guttene få opp til 3000 poeng, men svarer dere derimot feil, så vil det kunne vanke noen minuspoeng. Og som dere ser, vi skal opp i musikk, blanding, naturfag og historie. Håkon, du skal få lov til å åpne ballet. Vær så god. Musikk 1500. Musikk 1500. Hvilket land kommer Alexander Rybak fra? Håkon? Hviterussland. Hviterussland. Veldig bra. Da er du som fortsetter. Musikk 2000. Musikk 2000. Hva heter vokalisten i Iron Maiden? Ser ikke ut som dere er sånn tilsynelatende store fan. Nei, Bruce Dickinson. Men Håkon, det er du som fortsetter å velge. Vi prøver oss på naturfag 1500. Naturfag 1500. Hvor mange kamre har menneskehjertet? Håkon, du prøver deg. To. Det er feil, Jørgen. Tre. Det er også feil. Fire er derimot riktig. Men Jørgen, du skal få lov til å velge. Ta blanding 2000. Blanding 2000. Hva er verdien av pi? Håkon? 3,14. Riktig. Da er du på plussiden igjen, og da er du som velger. Blanding 1500. Blanding 1500. Hva er den norske titelen på Sleeping Beauty? Håkon? Tornrose. Ja. Veldig bra. Jørgen henger litt etter, men jeg tror han kommer etter hvert. Håkon, du fortsetter. Musikk 3000. Musikk 3000. Hva heter vokalisten til Kaisers Orchestra? Jørgen? Jan Ove Ottesen. Det er det pluss inn. Vi tar en tur over til Patrick. Og vi fortsetter, vi, selv om de der hjemme skal fortsette å ringe inn på seeroppgaven. Jørgen, du velger. Musikk 1000. Musikk 1000. Det er en dobbeltsjanse. Da kan du faktisk låne opp til 3000, altså 1500 poeng ekstra om du vil det. Ja, da satser vi 3000. Da satser vi 3000. Spørsmålet, det er kun til deg. Hva heter gjennombrudslåta til A-ha? Take on me. Riktig! Nå er du faktisk i ledelsen, ser man det. Dobbeltsjanser, de kan gjøre underverker. Ja. Jørgen, du velger. Blanding 1000. Blanding 1000. Hvor mange farger er det i regnbuen? Jørgen? 7. 7. Veldig bra. Du velger fortsatt. Blanding 3000. Blanding 3000. Hva kalles den som holder orden på innsatsene ved et roulettebord? Jørgen, jeg trodde du var en pokerspiller. Ja, jeg trodde jeg selv. Ja, det er roulette, altså, det blir noe annet. Groupier. Jørgen, det er du som fortsetter å velge. Naturfag 1000. Naturfag 1000. Hva slags dyr kalles også varg? Håkon? Ulv. Ulv. Riktig. Det er veldig jevnt. Håkon, du har nå 4500 poeng. Jørgen, 5500. Her kan alt snu seg, og jeg har fått en forståelse av at det går litt treikt på dagens seeroppgave. Fortsett å ringe inn på dagens seeroppgave. Her hos meg så skal vi fortsette med poengquiz. Og det er ganske jevnt. Håkon, det er du som velger. Historie 2000. Historie 2000. I hvilket år sank Titanic?
historiekunnskapene. Vi må børste støv av det. 1912. Håkon, det du som velger. Historie 1500. Historie 1500. Hvem var brittisk statsminister fra 1979 til 1990? Det en dame jeg skal frem til. Håkon? Margaret Thatcher. Margaret Thatcher. Ser man det? Utrolig bra. Nå har du faktisk oppe i ledelsen også. Håkon, du fortsetter å velge. Historie 1000. Historie 1000. Hvilket landemerke ble gitt av Frankrike til USA i 1886? Håkon? Fredsgudinnen. Fredsgudinnen. Veldig bra. Og det du som velger. Historie 3000. Historie 3000. Hva het den sovjetiske lederen under 2. verdenskrig? Håkon igjen. Josef Stalin. Riktig. Det kan se ut som at Håkon har litt sånn friskere minne på hvert fall historikken, eller hva, Jørgen? Ja, sier jeg ikke sånn. Håkon, er du som fortsetter? Naturfag 2000. Naturfag 2000. Det en dobbelt sjanse. Du har jo 10 000 poeng. Nå spørs det om du tør å gøtse litt ekstra. Nei, jeg tenkte det. Tusen. Tusen? Det dårlig kompis, Jørgen, men uansett. Spørsmålet kun til deg, Håkon. Hvilket tall nøytral pH-verdi? 3,5. Det feil. Det 7. Vi tar en tur over til Patrik. Og vi fortsetter vi. Jørgen, det du som skal velge. Naturfag 3000. Naturfag 3000. Hvilket dyr verdens raskeste? Jørgen? Gepard. Det riktig. Nå er det i hvert fall veldig jevnt. Spennende blir det. Jørgen, du velger? Musikk 500. Musikk 500. I hvilken by arrangeres kvartfestivalen? Jørgen? Kristiansand. Kristiansand? Oi, nå er vi oppe i 9000 begge to. Jørgen, du fortsetter? Blanding 500. Blanding 500. Hva den nest siste bokstaven i det norske alfabetet? Jørgen? Ja. Det riktig. Og Jørgen, du fortsetter igjen? Naturfag 500. Naturfag 500. Ved hvilken temperatur fryser vann? Håkon? Null. Det riktig. Dette blir veldig avgjørende. Siste historie 500. Dere klare, gutter? Fint, det blir tap her, altså. Ja. I hvilket år ble Norges grunnlov skrevet? Jørgen? 1814. Ja, det riktig. Veldig bra. Dette var utrolig spennende på slutten. Håkon, 9500 poeng. Jørgen, du slo han med 500 på slutten. Da var det mørbanka. Veldig bra. Det var utrolig jevnt. Håkon, dessverre, din tid i frokostquiz i kveld i hvert fall, unnskyld i dag, den over. Jørgen, vi ses i en finale. Kult. Du skal få med deg en gavepakke fra Oriflame, så du går ikke helt tomhent hjem i hvert fall. Ja, det er bra. Takk for innsatsen. Vi skal uansett gå over til en finale, men før det så skal Patrik avslutte dagens seeroppgave. Da har Patrik avsluttet dagens seeroppgave. Vi derimot, vi har kommet helt frem til finalen. Og Jørgen, det var du som rett og slett var den beste i dagens poengquiz. Gratulerer så mye. Takk. Hvordan var det å slå din egen barndomskompis? Ja, det var deilig. Det var deilig. Ja, det var det. Veldig bra. Jeg gleder meg til å se hvordan du fungerer i finalen. Nå får Jørgen 60 sekunder på seg til å besvare så mange spørsmål som mulig. Og jo flere riktige svar du har, Jørgen, jo høyere opp vil du klatre på poenglisten. Mm. Sier du pass, blir du stående. Og svarer du feil, så vil du gå ned et hakk. Er reglene forstått da? Forstått. Ja, og du har 60 sekunder på deg, og det fra nå. Starter Glomma i Oppland? Nei. Hva 58 pluss 68? 126. Riktig. Hvem bor i Villa Villekulla? Riktig. Hva kalles pusterøret som brukes når du dykker under vann? Snorkel. Riktig. Ligger Askim i Akershus? Nei. Riktig. Hva zoologi? Vet ikke. Nei, pass. Pass. Lær om dyrene. Hva 64 minus 59? 5. Riktig. Hva kaster man når man spiller curling? Pass. Steiner. Hva kalles dagen Jesus hang på korset? Skjærtorsa. Feil. Langfredag. Hvilket språk snakkes i Østerrike? Tysk. Riktig. På hvilket kontinent ligger dronning Maudland? Pass. Antarktis. Hva 18 pluss 184? 200. Nei. Feil. 202. I hvilket land holder fotballklubben Benfica til? Spania. Portugal. Hvem regnes som oppfinneren av telefonen? Elan Bell. Ja, det riktig. Hvilket yrke hadde Kurt Nilsen før han ble artist? Riktig. I hvilken nasjonalpark ligger Spitestulen? Pass. Jotunheimen, og der var tiden ute. Men du kom deg opp til et gavekort fra Mr. Man, pålydende 1000 kroner. Ja. Gratulerer så mye. Takk. Følte du at det gikk greit?
Ja, ikke dårlig da, men ja, så går det. Jeg synes i hvert fall du var veldig flink. Nå derimot så skal Patrick dele ut penger.